Velkommen til Økonomikk. I denne filmen skal vi se på dette med e-faktura. Og når vi sier e-faktura, så mener vi EHF-formatet, og ikke det vanlige fakturering i PDF-formatet. Så EHF, eller e-handelsformatet, det er et krav fra 1. juli 2012, når man skal sende faktura til det offentlige. Og da finnes det et par krav man må ha på plass før man kan sende en faktura i EHF-format til det offentlige fra Økonomikk. Og det første er at man inne på sin lisens under innstillinger sørger for at man har med sin organisasjonsnummer. Man kan legge det inn her. Pass på at det er riktig satt inn. Det samme gjelder bankinformasjonen her, bankkontoen. Så når det er på plass, så skal man også ha noen ting på plass på selve kunden. I våres tilfelle det offentlige, den offentlige institusjonen som skal ha fakturaen. Så i min kundeliste så har jeg en offentlig kunde her. Hvis jeg går inn på den kunden, så er det første man skal ha på plass, det er at den kunden har et nummer, og at det tilhører en gruppe, og at det har et navn. Det må være på plass. I tillegg så må det være adresse på kunden. Det må være lagt til. Det holder ikke at man kun har en e-mail. E-mail i dette tilfellet er ikke nødvendig. Det er adressen som er viktigst her. Og det samme gjelder altså postnummer, poststed og land også. Det man skal ha land også med. Og det tredje er at man har en PayPal-ID lagt inn. Og den legges inn ganske enkelt ved å skrive 9908 kolon og kundens organisasjonsnummer rett bak. Så hvis man setter inn kundens organisasjonsnummer feil her, så vil det ikke gå an å opprette kunden her. Så vi skal teste med å opprette en, legge den ugyldige organisasjonsnummer her. Så skal vi se, klikk på OK, så får man en feilmelding med en gang her. Så sørg for at man har kundens organisasjonsnummer med inn her. Så man kan også legge det inn i organisasjonsnummerfeltet her, men dette er ID-en som er viktigst. Så klikker man OK. Man har sin kunde her, og da er vi klar til å fakturere. Men en ting før vi gjør det, det er også et krav at fakturaen har en leveringsadresse. Og de fleste kunder har kun en adresse, og for å unngå dette dobbelt arbeidet med å legge inn den samme adressen på leveringsstedet, så kan man faktisk gå inn på kundeoppsett, og så kan man velge at kundens adresse skal velges som leveringsadresse automatisk ved å sette en hake her. Så det har vi gjort. Klikk OK. Og så kan vi lage vår faktura. Og det er akkurat samme framgangsmåte som tidligere å lage en faktura. Klikk OK. Velg en vare eller tjeneste til. Vi sier diverse tjenester. Sett inn antall og pris og klikker OK. Så får vi vår varelinje som vanlig. Og så kan man bare klikke på bokføre faktura som vanlig. Og det som er nytt her, det er at man har fått en ny valgmulighet. Det heter PayPal-fakturering, og det betyr at man kan bokføre og sende e-fakturaen via PayPal. Det er derfor den PayPal-ID-en vi viste i sted, at den skal være riktig. Hadde det vært mangelfull informasjon her, hadde det manglet noen informasjon på kunden som vi gikk gjennom i sted, så hadde det ikke vært mulig å sette en hake her. Men siden vi har alt på plass, så kan man bare sette haken her, og så klikke ja, og da blir fakturaen bokført og sendt via PayPal, det vil si som en i EHF-formatet. Så har du noen spørsmål til dette her, eller til Økonomikk generelt, så er det bare å klikke på hjelp-knappen, så kommer du til vår Wikipedia.